bildet her, så får jeg lyst til å si at dette er portrett av kunstneren som en ung mann. Det pleier jo gjerne å signere sånn de kunstverkene som henger i gallerier rundt omkring da. Nå har vi fått bilen som et såkalt rullende sjassi, ned på fire hjul og ned på gulvet i det verkstedet den ble bygget. Dette er ikke et verksted, det er en dobbeltgarasje ved huset mitt på Grimsøveien i Halden. Det blir litt trangt etter hvert med både bil og råmaterialer og maskiner og utstyr og sveiseapparater og plateknekker og det hele, så vi fant ut at vi trengte mer plass etter hvert hvis vi skulle gjøre dette prosjektet, yte prosjektet rettferdighet. Så på slutten av året i 1988 så flyttet vi inn i verksted som vi hadde leiet oppe i Tistedal og tok med bilen litt opp og installerte oss der. Men her er det, som man vil se, en relativt komplett bil med bremser og hjulopphengning på plass. Og handelsråd Nilsen, som også er elektriker av fag, han har allerede begynt å strekke ledninger for det som skulle bli ledningsnettet i denne norskproduserte og norskkonstruerte racerbilen. Triangelarm oppe, triangelarm nede, støtdemper, fjær, styremekanisme, alt sammen byttet ut. Det er større felger, gått opp fra 13 tom til 15 tom diameter på felgen. Det er mye større bremser, det er et mye kraftigere hjulhus med større hjullagerdimensjon. Det er en helt annen opphenging av lageret som bærer hjulhuset der. Og vi har også fått inn øvre og nedre triangelarmer i mye kraftigere dimensjonert materiale. Det er også en helt annen innfestning på triangelarmene her nede i underkant. Alt sammen for å gjøre konstruksjonen mer stabil og mer stiv, som igjen har sammenheng med at vi nå har bygd en bil som skal veie godt over 100 kilo mer enn opprinnelig hadde planlagt, og som skal ha 200 hester mer enn de 250 vi hadde planlagt da vi la ut dette oppsettet for de mekaniske komponentene her opprinnelig. Bemerker her at jeg måtte bytte felger, som jeg sa, fordi at vi trengte større bremser for å bremse bilen med den vekten og det fartspotensialet den ville få med full gruppe C-motor og drivverk. I utgangspunktet så hadde jeg kjøpt et karosserisett fra en bil som heter Ecos gruppe C2 fra Storbritannia. Bare løse paneler i glassfiber, fordi at de passet med akselavstand, og jeg fikk også en kupé-topp som passet med prosjektet, så jeg brukte det som utgangspunkt med hjelp av skum og gips og plastikpadding og glassfiber, så lagde vi i løpet av en støvete vinter en plugg til karosseriet med dette Ecos C2-karosseri som utgangspunkt. Men Ecos hadde alltid hatt bremseproblemer med den bilen som kjørte på 13-toms felger, og de sa at de hadde ikke plass til større bremser, for hvis de skulle ha større bremser måtte de ha større hjul, og det var det ikke plass til under skjermbuene. Men Terje Nilsen og jeg, vi tittet på tabellene til Avon som leverte dekk og fant ut at de leverer et lavprofilsdekk i 15 tom diameter som passer utmerket godt under de skjermbuene som vi hadde valgt og som gir plass til mye større bremser. Så vi valgte 15 tom hjul og lavere profil på dekkene og hadde ikke noe problem med bremsekjøling med den bilen slik den var. Og hvorfor ikke Koss gikk den samme veien? Det er en av de mange spørsmålene som jeg har kledd meg huet over i løpet av dette prosjektet uten å finne noe svar på. Her er turboenheten klar til å boltes på. Grenrøret her var også en saga for seg. Grenrør, eller eksosmanifold til en turbomotor, må lages i syrefast rustfritt stål for ikke å sende glødeskall fra rust inn i en turbo som ville bli ødelagt. Men CD var det ingen som kunne lage for oss, hverken i Norge eller etter at vi tok med bilen til England, så fikk vi beskjed etter 3 uker at «Sorry, det lar seg ikke gjøre å lage det der røret, vi får ikke det til å passe i den bilen». Så enden på visa var at undertegnet tok en standard eksosmanifold til Ford RS200 og snudde den 180 grader under opp, og skara og tilpasset flensen inn mot motoren og gjorde et løft her og der, i beste kirurgiske plastiske stil, og løste problemet på den måten. På samme måte som vi mange andre ganger i tekniske dilemmaer fant en grei løsning selv etter å ha brukt bare vanlig norsk og østfoldsk sunt folkevett og
kunnet finne løsninger som ekspertene egentlig ikke ga oss noe svar på. Det er vi i ettertid litt stolte av at vi fikk til det. Her er pekestokken ute og beskriver bakre delen av bilen, drivverk, motor, girkasse, girmekanisme. Hjulgeometrien ble beregnet av en datamodell i et firma som heter Geoscan i England, og det var veldig avansert på den tiden å finne ut nøyaktig hva man skulle gjøre for å optimalisere hjulgeometrien. Men det medførte blant annet at det ble veldig trangt mellom nødvendig girmekanisme og innfestningspunkter for triangelarmene til hjulgeometrien bak. Men vi løste nå det også med fil og omtanke og et universalledd, så gikk jo det også an å få til. Nå er vi på lille nyttårsaften 1988, og vi er i ferd med å trille bilen ut fra garasjen i Grimstrøen og inn i henger for å sette den opp i det verkstedet vi nettopp hadde flyttet inn i. Og om et lite øyeblikk så skal vi få se unge herr Nilsen som prøvesitter bilen i utendørs i friluft. Og han ser ut som han liker det han opplever når han får satt seg ned i denne bilen. Vi ser fortsatt uten karosseri på. Karosseriet som var rødlakkert ligger igjen inne i garasjen og er ikke montert av praktiske grunner når vi skal frakte. Men man ser jo hvor liten og kompakt en sånn gruppe C-bil faktisk er. Det skal sies at C2 Chic var den letteste legale C2-bilen. Det var en minimumsvekt på 700 kilo, og vi måtte legge i litt ballast for å komme opp dit. Og så vidt jeg vet var det ingen andre C2-biler som var under 700 kilo den gangen. Så vi var veldig, veldig fornøyde, både Terje og jeg, med resultatet av all innsatsen. Og alle flybillettene mellom Moskva og Fornebu, som det var den gangen. Her er Nilsen i ferd med å sveive på rattet og se som han finner seg godt til rette. Terje hadde kjørt veldig mye internasjonal go-kart før vi begynte på dette prosjektet, og hadde nok svært lyst til å kjøre racerbil også, men med arbeid som en kompliserende faktor så ble det ikke alltid så lett å få til det. Nå er vi på utstilling. Det er Halden Motorshow 1989. Og bilen var akkurat så ferdig og nylakkert at vi kunne trille den inn og vise den fram for publikum for aller første gang. En liten historie her også. På forvei, før Halden Motorshow, så hadde handelsråd Nilsen fra Eksportrådet kontaktet Ford Motor Norge og spurt PR-sjefen den gang om de kunne interessert i å komme og titte på denne norskbygde racerbilen som hadde Ford Motor. Og ble veldig bryskt avvist og nærmest latterliggjort ved at denne daværende PR-sjefen sa at det var ingen i Norge som kunne kjøre en sånn type bil engang. Og aldeles ikke snakke om å tenke på noe så dumt som å prøve å bygge en. Og da så altså bilen ut sånn som den gjør her, og var noen få uker unna å kunne testkjøres for første gang. Men PR-sjefen visste at det var et prosjekt som var umulig å gjennomføre, og vi hadde jo stor glede i å bevise at han tok veldig feil i den vurderingen der. Det skal også sies at det var veldig nær innpå at jeg tok og satte kamdekselet på motoren, hvor det sto for de store støpte bokstaver, inn i fresen og freste bort hele Ford-navnet. Så frustrert var jeg av den behandlingen, den arrogante avvisningen som ble utsatt for fra Ford Motor Norge den gangen. Det ble oktober i 1989 før vi endelig var så langt at vi kunne prøve å kjøre bilen. Det er en lang rekke med småting som skal i orden før bilen kan kjøres, og dette tar tid. Her sitter jeg og monterer baklyktene på plass siste kvelden før vi har boket den nye banen på Rudskogen for å testkjøre første gang, og det er 31. oktober i 1989. Vi lastet opp bilen på henger på morgenen etter. Det var en lørdag. Og Terje kom med sin Volvo stasjonsvogn og koblet på hengeren. Vi skulle kjøre til Rudskogen og starte opp å kjøre denne bilen for aller første gang. Men vi kom ikke så svært langt før det begynte å snø, såpass kraftig at hele riggen holdt på å skli av veien på sommerdekk. Og vi måtte stoppe bare en kilometer eller så fra verkstedet og ta inn på
verkstedet til Thor Holm. Vi tok bilen av hengeren og startet den opp ute i friluft. Men vi hadde ikke piggdekk og heller ikke kjetting å legge på, så noe kjøring ble det ikke den dagen annet enn akkurat litt frem og tilbake utenfor verkstedet til Thor Holm. Bemerker at Nilsen var så smart den gangen at han brukte hørselvern når han skulle fyre opp racerbilmotor. Undertegnende gjorde ikke det, og betalte prisen for den slags lettsindighet ved å ha betydelig svekket hørsel et par ti år etterpå. Nå er vi ute og prøvekjører. Det ble mye prøvekjøring mellom løpene med denne nye bilen for å kunne finne ut av hvordan den fungerte og hvordan den skulle prepareres og settes opp. Akkurat her er det jeg som kjører med en Hart-motor etter at vi fikk beskjed fra svenske myndigheter at vi fikk ikke lov å kjøre med turbomotor, for det gikk noe litt for fort. Så jeg installerte en Hart-motor som skulle være på 320 hester omtrent. Og den viste seg, ved å sette den i benk etterpå, at den bremset 188 hester, så det var ikke den store farten i den motoren som vi hadde forventet. Men vi fant jo mye ut om bilen ved å teste. Alle som har kjørt bilen, og det ble etter hvert ganske mange, spesielt en del toppnivå norske racerkjører, var enige om at bilen var meget lettkjørt og hadde meget gode veiegenskaper. Og til denne dag så diskuterer jeg med meg selv hvorvidt det bare var begynnerflaks som gjør at den var så bra å kjøre, eller om jeg faktisk hadde gjort en veldig bra jobb med konstruksjonen av bilen. Men det er jo et sånt spørsmål man aldri får noe svar på hvis man ikke bestemmer seg for å bygge en radikal bil til og se om den fungerer like bra. Her er vi på Mantorp Park ved Linköping og har også en testdag hvor bilen får strekke ut skikkelig.